Nå skal vi se på et eksempel på optimalisering. Først skal vi gjøre det uten bibetingelser, og det er det vi skal se på i denne videoen her. Og deretter, i en annen video, skal vi se på med bibetingelser, der vi både bruker innsetningsmetoden og ikke minst Lagrange-multiplikatormetode. Men la oss starte med optimalisering uten bibetingelser, og vi skal se på et og samme eksempel i både denne videoen og neste, nemlig Trude Nistad er et varemerke innen design av klær. Et av plaggene som lages, er kåpa. Av en bestemt type kåpe så lages det to versjoner. A, spesialversjon type A, og B, en klassisk versjon type B. Anta at den totale produksjonskostnaden som forbundet med produksjonen av slike kåper er gitt ved. K av x, y er 9x pluss 12y pluss 50.000. Hvor x er antall kåper som produseres og selges av type A, det vil si spesialversjon, og y er antall kåper som produseres og selges av type B, det vil si den klassiske versjonen. Alle kostnader er i norske kroner. Og legg merke til en ting, denne kostnadsfunksjonen her, den er altså en funksjon av to variabler, x og y, og den har også et konstantledd 50.000. Legg også merke til koeffisienten foran x-en her er 9, og koeffisienten foran y-en her er 12. Det viser seg at det er en sammenheng mellom pris på kåpene og antall kåper som produseres og selges. Anta at Trude Nistad har funnet ut at følgende sammenheng mellom pris og etterspørsel, og det er en god tilnærmelse til virkeligheten, er følgende. Prisen på kåpe A er 1200 minus tx pluss y. Prisen på kåpe B er 1500 minus 2x minus 5y. Hvor PA er altså prisen på kåpe A spesialversjon. Og B er prisen på kåpe av type B, den klassiske versjonen. Dette er viktig informasjon som vi trenger i oppgaver senere. Fortjenesten, la oss kalle den store f av x, er da prisen på kåpe A ganger antall solgte kåper av type A, pluss prisen på kåpe B ganger antall solgte B-kåper, minus kostnadsfunksjonen av x, skal det stå der, og ikke pluss, av x, kostnadsfunksjonen av x, y. Og den fortjenesten er da gitt ved f av x, y er dette uttrykket her nå. Og da har vi satt det her inn og bare og regnet ut den her og bare oppgitt den her i oppgaven. Og da er en del av skjønnet at det vi spør ikke om hvor den her kommer fra, den er bare oppgitt. Og det kan vi da finne ut selv ved å finne ut dette ved å sette inn for PA og PB her nå og kostnadsfunksjonen, og da får vi den da. Det kan du gjerne gjøre på kladd for deg selv, slik at du overbeviser deg om at dette er faktisk stemmen. Hvis vi også plotter den funksjonen her nå i et tredimensjonalt koordinatsystem, der vi har x her og y her, samt z her nå, som er da fortjenesten, så får vi altså noe slikt. Og det vi da ser at her, allerede her nå, at her har vi et toppunkt, og det er det vi da skal prøve å finne her, prøve å maksimere fortjenesten, der vi ikke har noen restriksjoner, der vi kan gå på fjellet akkurat der vi vil, og komme på toppen der nå uten noen restriksjoner. Som sagt, som jeg har gjentatt noen flere ganger, nå skal vi maksimere den her uten noen restriksjoner og se hvor det punktet der er her. Og da skal vi gjøre en beregning. Men det kan være greit å se på en figur her også, for da får vi en feeling med hva som foregår når vi gjør et plott. Og dere kan gjerne prøve for deres egen del å plotte den figuren her i GeoGebra for eksempel. Oppgave A. Hvilken fordeling mellom A- og B-kåper maksimerer fortjenesten f av x? Legg merke til at vi ikke har noen bibetingelse her. Så er det noen fotnoter, og det kan også fort komme på eksamen, noen fotnoter, og da må dere se nederst på arket. Og la oss bare gjøre det. Anta at denne oppgaven, at det stasjonære punktet f av x representerer et maksimum.
Med denne antagelsen så slipper du å sjekke at de stasjonære punktene faktisk er et maksimum og ikke et minimum. Så den der fotnoten som vi har her nå, den er faktisk ganske viktig. Det sparer oss for en del analyse, den der fotnoten som vi har gjort her nå. Så oppgave B. Hvilke priser må Trude Nystad sette på kåpene for å oppnå størst mulig fortjeneste, f av x? Da skal vi altså finne prisen, og igjen så står det en fotnote, og den står da nederst her. Altså, vi skal da finne prisen p av x og p av y, eller p av a skal det være der, og p av b, den skriver feil, p av a skal det stå, som gir maksimal fortjeneste. Og til slutt, hva blir den maksimale fortjenesten? Så det er disse tre oppgavene vi skal se på i denne videoen her nå. Og alle som sagt er under der vi ikke har noen bibetingelser. Så la oss se hva vi da ender. Legg merke til at vi i oppgave A, B og C har ingen bibetingelser. Vi skal først løse problemet uten bibetingelser, deretter med. Så i neste video skal vi da sammenligne de situasjonene. Løsning. A. Det stasjonære punktet, altså det vi finner, de kandidatene vi finner i første derivasjonstesten, finnes ved at både den deriverte av fortjenesten i x-retning og den deriverte av fortjenesten i y-retning er null. Det vil si at både fortjenesten i x-retning er null, og at den deriverte av fortjenesten i y-retning er null. Hvor f'en da, fortjenesten, er gitt ved denne funksjonen som bare var oppgitt tidligere i oppgaven. Så, partiellderiverer vi først med hensyn på x av denne fortjenestefunksjonen som er oppgitt. Da partiellderiverer den med hensyn på x først, og det skal være flatt i x-retning hvis det skal være et potensiell kandidat til ekstremalpunktet. Da tar vi og x-deriverer hele den karen der, så det eneste vi har gjort er å sette den inn, og deretter så x-deriverer vi. Legg merke til hvordan føringsmetoden her er. Og når vi gjør det, og deriverer den her, så får vi da minus 6x der. Når vi så deriverer den karen der, minus 3xy, og x-deriverer den, så får vi 3y. Og så ser vi også at når vi x-deriverer den karen der, så får vi 0. Når vi x-deriverer den karen der, så får vi 1191. Når vi x-deriverer den der, så får vi 0. Og derivert av denne konstanten der er også 0, så da får vi bare dette. Så tar vi og partiellderiverer med hensyn på y av fortjenestefunksjonen, akkurat som før. Vi y-deriverer og setter altså denne karen her inn dit nå. Så tar vi og y-deriverer. Da får vi y-derivert av denne gir ingenting, men y-derivert av en karen der gir minus 3x. Den y-derivert av en karen der gir minus 10y. Og den y-deriverte av denne gir 0. Og den y-deriverte av 1488 ganger y gir bare 1488. Og den y-deriverte av denne er lik 0. Så vi står igjen med dette, som skal være flatta også i y-retning. Med andre ord, de ligningene vi hadde da fra forrige slide, altså denne ligningen og denne ligningen, utgjør da et ligningssystem med to ukjente, altså x og y, og to ligninger. Nemlig ligning 1 og ligning 2. Det er et ligningssystem vi kan løse ved å gjøre på standard måte, for eksempel sette den ene inn i den andre, innsetningsmetoden om du vil. Da starter vi med den første, altså ligning 1. Og da får vi, når vi da bare setter en 6x der på andre siden, da blir minus 6x, det blir pluss 6x. Så tar vi og deler på minus 3 der, og deler på minus 3 på begge siden, for da går den minus 3 der mot den minus 3 der, og vi står igjen bare med y. Og da ser vi at 6 delt på minus 3 er minus 2. Og minus 1191 delt på minus 3 er 397. Så da har vi her et uttrykk for y. Så gjør vi det samme med ligning 2. Det er altså den her som er da ligning 2.
altså denne. Så tar vi, og da setter vi inn for y her nå, men da fant vi jo at y-en var denne her. Dette er jo y-en. Så vi setter en y-en inn dit, og da får vi dette, nemlig minus 2x pluss 397. Inn dit. Så bruker vi her pillemetoden, eller sagt litt mer presist, en distributive lov, og ganger med 10 inn der nå, og får minus 3x, da, det er en karen der. Minus 10 ganger minus 2 er pluss 20x, og minus 10 ganger pluss 397 er minus 3970, pluss det tallet der som er 1488, og det skal fortsatt være 0 da i y-retning. Så løser vi og samler her nå alle x-ene og alle tallene, og får 17x er lik 2482, deler på 17 på begge sider, deler på 17 der og 17 der, stryk den, og står det med x alene, og 2882 delt på 17 er 146. Så da har vi funnet x-en. Det som nå gjenstår er å finne, og dette resultatet med x lik 1, setter vi da inn i den ligningen her. I den ligningen her nå, setter vi den inn, der ser vi, og da bruker vi det faktum at vi nå har funnet at x-en er 146, og når vi gjør det, så får vi x-en her er 146, dette setter vi inn i kalkulator, og får da 105. Med andre ord, da har vi funnet at x-en er 146, og vi har funnet at y-en er 105. Da har vi løst dette ligningssettet. Alt i alt, Trude Distad må produsere 146 kåpa av type A, og y lik 105 kåpa av type B, dersom hun skal maksimere fortjenesten sin f av x, y, når hun da ikke har noen bibetingelser. Så, oppgave B, prisen på kåpet A, og da må vi bruke det resultatet her nå, som vi hadde oppgitt i oppgaven. Så det her var oppgitt i oppgaven, og da må vi bruke det at prisen på kåpet A var gitt ved denne, så da får vi, det skulle stått A her da, og da vet vi også at den x-en der er 146, og vi vet at y-en der er 105. Og da bare setter vi inn da for x som er 146, og vi setter også inn for y som er 105, regner ut det her på kalkulator og får 867 kroner. Med andre ord, Trude Distad må prise KPA til 867 kroner for å maksimere fortjenesten sin, dersom den modellen som vi har lagt til grunn her er riktig. Så tilsvarende for KPB, da bruker vi igjen da det resultatet som var oppgitt i oppgaven. Så det er viktig å bruke det resultatet og det ligningen som er oppgitt, og da bruker vi den der, prisen på KPB. Da skal det stå B her, en liten trykkfeil. Og da ser vi det at vi igjen så bruker vi at x-en er 146, og vi bruker også at y-en er 105. Og vi har sett det inn her nå, så får vi at den x-en her som sagt da er 146. Og vi får at y-en her er 105. Da er det kalkulatorarbeid, og vi får 683. Trude Nista må sette prisen på KPB til 863 kroner for å maksimere fortjenesten sin. Så, hvordan fortjeneste er du har da, som gir maksimal fortjeneste? Da må vi igjen bruke det som er oppgitt i oppgaven, nemlig dette. Så det her er oppgitt, så det trenger vi ikke gjøre noe med. Vi tar det for god fisk. Og da vet vi at x-en er 146, den fant vi ut i oppgave A. Y-en er 105, det fant vi også i oppgave A, fordi at det maksimerer fortjenesten, og vi bruker da det resultatet. Sett da inn for x der, og der, og der, og der. Sett så inn for y der, der, og der. Og når vi gjør det, så får vi da litt regning her nå. Det må vi regne med, og da bruker vi kalkulator. Og kalkulator gir da 105.063 kroner.
Så vi til slutt bare kommentere at hvis vi plotter fortjenesten, skal vi se sånn som vi har gjort det her. Dette er bare en tilleggsopplysning til oppgaven, så det ikke eksplisitt blir spurt om, men jeg har lyst likevel å gi en kommentar på dette her. For hvis vi gjør det, tar og plotter denne fortjenestefunksjonen her, som er oppgitt i oppgaven, da får vi dette. Og det vi plotter da er et tredimensjonalt plott, fordi at vi har at Z er lik da fortjenesten. Så hvis vi da har da X-aksen her, antall A-kåper, og Y-en er antall B-kåper som produseres og selges, og Z-en her, det er da fortjenesten for den gitte X-en og for den gitte Y-en. Da blir dette resultatet. Og det vi da ser, at det som gir topppunktet her nå, på fjellet, og så projiserer vi den ned her nå, da tilsvarer det en X som er 146, ja det er litt under da 150 ser vi her. Det er 150, så det er litt under 150, nemlig 146 kåper. Hvis vi projiserer den her ned her nå, så ser vi at hvordan Y tilsvarer dette. Jo, litt over 100, og litt mer spesifikt 105. Så da ser vi her nå, i den figuren her, hvor toppen av fjellet er han, i dette tilfellet toppen av fortjenestefunksjonen. Og det er veldig greit å ha en sånn sluttkommentar, nemlig der vi har en feeling med hva den funksjonen her er han, og hva det tallet 146 og 105 tilsvarer. Jo, det er det punktet, den koordinaten til punktet, akkurat der fjellet er størst, eller i vårt tilfelle, fortjenesten til funksjonen til Trude Nystad er maksimal.